Thank you! Det var Tetris. Det var Tetris. Det var Tetris. Jeg håper noen har spilt Tetris herfra. Ja. Da, legendarisk spill. Snakker om gaming. Dere jo musikere, men hvordan dere I den gamingverdenen? Du, vi har jo laget et eget album dedikert til gamere og I gamingverdenen. Laget vårt eget univers. Mm. Så nei, vi føler jo at vi relativt inne I den bobla akkurat nå. Ja. Så vi har laget et album som heter Anthology. Anthology og en ja. Egen storyline, egen greie. Mm. Så hvert track har hvert sitt level. Mm. Med da 6 leveler, for vi seks gutter I Blåsmafian. Ja. Så det blir jo veldig spennende å spille her på TG. Ja, men det kult. Hva spiller du selv? Nei, det jo en saksofon da. Ja, det gaming til det man da. Ja! Det jeg gamer ganske mye som heter Swift. Swift? Okay. Ja, men det sykkelspill. Ok. Ja, så jeg vet ikke om det så mange her som gjør det, men det veldig populært I verden. Ja, det kult. Så det gøy litt annerledes gaming også. Ja, ja, ja. Er det noen mainstream gamer eller? Ja, League. League og casual PlayStation. Ja, kan man si. Ja, det gøy. Hold meg til god gamle FIFA, ja. Ja, da vi to. Ja, det godt. Det gøy. Når det albumet skal slippes? Det I starten av juni. Juni. Så det blir veldig spennende. Så det urfremføring I dag på TG. Så vi føler det veldig riktig da, å spille. De første som får høre denne musikken rett og slett gøy. Så gøy. Ja. Nå spiller du alle blåseinstrumenter. Har dere vært innom noen andre instrumenter tidligere? Det noen andre instrumenter dere kunne ønske dere heller, ikke heller spilte? Altså, vi har noen multi-instrumentalister her, ja. Og han står blant annet bak meg. Ja, ja blant annet. Morgen, morgen. Ja, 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 nei. Kos meg med litt piano, det jo for så vidt Sigurd her også. Og, ja, det litt langt her, så vi trekker her. Det, vi... det ene med det andre. Ja, ja. Så må vi nevne at en som har produsert store deler av albumet, det jo Sigurd Rogen her på trombone. Så det jo, vi vet jo at det produsentkonkurranser her, ja, ja. Så, og vi har hørt noen av bidragene, og det vanvittig fett! Det så gøy når du får den der ekstra level med commitment fra de I bandet også, at alle med på de forskjellige. Ja, ja, og vi ser jo folk som har med seg egen PA for å få liksom, de beste lydene fra når de har vært med og produsert. Ja, ja. Og det veldig, veldig kult. Selv vi blir jo veldig inspirert når folk går så hardt inn, ja, ja. Og dedikert inn I en oppgave. Det har ikke vært å melde på selv. Jo, vi må jo nesten den da, altså bare det de har skapt ut av et sample her, det helt, helt vilt fett, så vi burde nesten sample oss selv, og sende det som et bidrag som nesten skal kunne også. I det alle da får en sample av dere, og så spiller videre på det, hadde også hvorfor ikke, hvorfor ikke. Men TG, har du noen erfaring fra TG tidligere, eller? Jeg har alltid hatt lyst til det da, jeg har vært på landet fra hjemme I Molde. Innovation. Samme størrelse som TG, eller? Nei, det litt mindre. Litt mindre, ja. Ja, men det kult. Så har du han vært på Stargate tidligere. Ja, jeg har vært på litt mindre land, ja. Da bør du nesten fokus nå, så dere klarer å ha en egen rad da neste år. Ja, ja det det. Landturné, ja. Ja, men det ok. Hva deres go-to karaoke-sange? Det et... All Star... Oi, det bra. Det god. Det et bra svar. Ja, det liker jeg. Absolutt. Noen andre kunne... Living on a Prayer. Bon Jovi, ja. Den vanskelig. Ja, vanskelig. Det derfor det så gøy. Ja, ja. Ikke for det, kanskje. Noen andre outsider-kandidater? Alle gode låter trenger et godt publikum. Ja, ja. Det trives jeg rimelig godt. Ja, ja. Det viktig det også. Med mindre han melder meg på, det skjer jo... Det har skjedd, det Mustang Sally den... Mustang Sally? Ja, men det gøy. Ja, det gøy. Første låta vi spilte band sammen. Ja, faktisk. Da var Sigurd vokalist også. Ja, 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 ja. Her kommer det fram. Ja, det og det... Altså, det het... Vi var fra Gressvik I Fredrikstad, og vi kalte det Grasping. Åja, Serping sånn. Serping, har vi det. Nå som gikk så bra. Synes kanskje ikke sagt det. Jeg kommer I Fredrikstad, det nesten da. Ja, ja, ja. Men nei, da tar vi... Hva... det rareste fan-encounteren dere hatt? Oi! Altså... Du, vi har jo spilt masse på korps. Og vi må jo nevne det at vi var oppe I en bygd og spilte der, og der var det da dessverre vannkoppeutbrudd I bygda. Og av alle oss så var det en som ikke hadde hatt vannkoppen fra før. Ja, Stig. Så da, mens Stig skriver ut autografer og ordner med capser og ja, I det hele tatt, så ble du rett og slett litt smittet. Ja, du ble ganske dårlig. Korona var ingenting I forhold. Nei, nei. Du sier jo at du skal helst ikke få det I voksen alder, så...
Jeg skjønner den. Ja, det var litt stress, men det gikk bra heldigvis. Ja, ja. Vi står her i dag. Står her i dag. Ja, vi får håpe ikke det skjer igjen da, men det liten sannsynlighet. Ja. Men øde øy, hva har du tatt med? Oi. Du hadde tatt med saksen, for da hadde jeg kunnet spilt ganske høyt for å si halla, halla, her må dere komme. Det bra. Kom halla, det viktig. Ja, men hvis vi snakker om, det veldig mange musikere her. Unge aspiring musikere, har du noen tips? Du, det bare å kjøre på, stol på deg selv. Det jo ofte veldig mange som tenker på å lage musikk. Hva det andre vil høre på? Hva det du vil høre på? Og så lager du den musikken. Det i hvert fall vårt ultimate tips, fordi der har vi erfart selv at det er det som fungerer. At hvis du har det gøy og lager det du selv har lyst til å høre på, så lager du det veldig, veldig mye bedre enn hvis du lager noe du tror fungerer for andre. Som du sier, legg kjærligheten i det, og der kjører de det. Ja, ikke tvil på det selv. Nei, ikke tvil. Ja, altså det du har lyst til å høre på. Lag det. Det blir så mye bedre.